Jaså? Nå? Sett over du, Bekken. Sett over og sett over. Nå, nei. Det er ikke bare å sette over, skal jeg si det. Det er mye arbeid at du må få til en ordentlig fårikålgryte, nemlig. Og du tror kanskje det er du også, og dere svarer at det er bare å sette over. Dere skal få se nå at jeg har nå vært ute her tidligere i dag og sanket litt sau, for det lyt nemlig til. Det kommer mye fyrje der også, faktisk. Det kommer paring. Ja, etter parenga kommer det lamming, og så skal sauen slippes ut. Og så skal de gang og forsyne seg til ressursene oss har i fjellet. Og jeg mener det at nå lider såpass langt på året, sausankinga er over. Da er det nemlig slik at de sauen som fremdeles går at i fjellet, det er et overskudd som jeg har rett til å høste. Og det har jeg nemlig gjort i dag. Og fått masse andre gode råvarer. Verden, det må jeg si, var en fin fangst. Fryktelig tynt. Da verden gjorde han ut av slik redskap. Ja, hodet min, jeg fatter ikke hva folk gjorde ut av stensvans. Jajamen. Fantastisk fin fangst. Ja, verden tullig. Et blålam. Ja, det måtte bare ta oss og eksplodere fort som fy her, så det gikk faen noe smerte. Dere ser da at jeg har gått over til batteridrivet. Der ja. Klemme tur. Skal se om det var noe mer godsaker. Ja, hva er den? Potet. Hodet min. Stensvann, sier en reser på. Der bruker jeg one-touch-metoden. Alt i en smell. Her fikk jeg altså ferdig slakta, flodd og salta, vet du. Tex. Nei, blålam, ja. Potet og potetkål. Nydelig. Der har oss råvarun. Jajamen. Det var fryktelig skale, dette der. At det ikke skulle bli noe slik fårikålfestival i år. Men vi blir ikke opprødd her oppe i fjellbygden, det er i alle fall sikkert og visst. Tenk deg at en kineser skulle få så gale lyst på slik flaggermus, at han klarte å sette en hel verden ut til å spille. Men det setter ikke meg ut til å spille litt, nei. Jeg hadde sett i går flaggermusaffær, og lette ikke med stopp til en sånn sutt. Folk lyt og mat, det er jeg da levende opptatt av. Dere som ikke kjenner meg, jeg heter forresten Magnhild Tågara Utfartstrange. Jeg var født jomfru, men lett omvendt. Jeg driver gardsmat og reiselivsbedrifter her hjemme til Tågara. En bedrift jeg kaller for Furskundtøy Helkjørt. Og jeg fikk noen utfordringer da, til å ordne et slik virtuelt fårikålmåltid som i maskering for denne festivalen nå, da, som foregår på internettet og ikke i verskeligheten. Men ta det med ro neste år, så blir det råd for å få seg fårikålen i et klamt telt og fryse litt rann til litt sånn hestmusikk. Det er jeg sikker på hvis oss alle sammen blir med på donan. Som sagt, her har jeg fått til råvarun som skal til for å koke dette. Gode greier. Jeg har her fått i et blålam, tikkje på svans. Ja, jeg må si det, jeg er så god på det der med svanseng at jeg skal ikke bli noe for tusta om jeg blir påmeldt skal vi svanse. Der mener jeg skal komme langt. Der har jeg fingerfølelighet i. Jeg skjønner ikke hvordan folk blir gjert ute av stensvans. Det er i alle fall motoret mitt. Men på svansen så fikk jeg i alle fall da et blålam. Jeg fikk fine råvarer her. Kål og potet. Potetkål. Ta lammet har jeg da forsynet med partert. Og jeg har vært og gått over til elektrisk. Ja, det her er batteridrivet.
Jeg var fryktelig skeptisk her på ting som går på batteri. Men det var helt... Kallen min svekta da for noen år siden. Så fikk jeg meg til en kamerat som jeg kaller for Trygve. Han går på batteri. Oppåtkallet en Slagsvold Vedum. Like blank ut på tupa han som jeg har da. Og fant ut at dette batterigreia er ikke så dumt. Så da har jeg da juksa litt rann her og partert. Lamme, fått noen fine biter her. Pass fingre. Det er to ting den skal passe for. Og det er en begynner på F og slutter på nå. Og det andre er kappsaga. Det er ikke noe banelek, ikke. Fått noen gode biter der. Hive det opp i kjernen. Hodet min også er det. Og så håper jeg det er en sø. Rikelig med sø. Skal det her stande og godgjøre sø. Jeg koker på kald plåt, for jeg liker ikke sånn fast food, ikke sånn snarmat, egentlig. Men er det akseptabel temperatur ut, så trenger ikke noe fyr så hardt. Dette blir godt litt. Kan jeg ta og kappe opp litt rann kål? Kom her, pass på fingrene. Nydelig. Jeg var så skeptisk til alt som har med utvikling og modernisering, men ja, batteribil, det er sitt lang tid. Så lenge har John Deere og diesel, det er så... nydelig. Pass fingre. Der, ja. Og så hiver setter noen pose. Nei, så tar hele spannet. Hele spannet. Og hodet min, alt som var med. Så rotes rundt. Dere skulle ha kjent luft, da. Dette er noe av det likeste jeg vet. De sier, de kaller det høstens vakreste eventyr. Det er når fårikålsesongen starter. Da tror dere det, kanskje at dette begynner å bli serveringsklart. Det er ikke. For skal han få til en god oppstartsfårikål, så trenger han nemlig en kjøleviktig ingrediens for å få til den rette smaken. Og den har jeg her bortpå. Og det er nemlig en spåe med knust fjell. Sett til mot slutten. Rota rundt. Og da skal snart til å begynne å servere. Ja, jeg tenker dere er spent. Like spent dere som jeg. For dette tror jeg blir godt. Her har jeg faktisk spiket med bestikket. Men denne her svær batterikniven. Får jeg god hjelp til Trine. Trine Skei Grande. Vi er jo oppi her nå. Krevet ut av kjettbiten. Nå ser jeg glad til kjett. Lammekjett. Da vil jeg si fårikål med en ekstra smak av fjell, kokk og grus. Velbekomme.